fra hovedlærersenteret. Der har vi oppklart i kampen, Fritz. Nå skal vi si fra til Freilight og det sekretariatet hva vi har gjort. For det er jo de som planlegger kampen. Hold dere oppe! Kommer kameraet her? Nei! Slutt å gjøre det! Det er viktig å ha gode arbeidsmiljøer, og her ser jeg 270 jenter som jobber hos Freilight. Anne, så er det! Hei, Natalia! Skal dere få splashkamp da, Natalia? Ja, må jo det. Ja, Natalia! Hun har jo sånn matansvar, har ikke det? Jo, stemmer det. Det er viktig med mat i magen. De som er på kampen, de får gratis mat og drikke. Jo, stemmer det. Ja. Tøffen! Sånn, skal vi videre? Kom an! Ok, da er det sånn at Fritz og jeg, vi skal inn og snakke med Joakim og fortelle litt om hva vi har gjort da, nede på hovedlærersenter. Ikke sant det, Fritz? Så sier du det du skulle si. Hei. Hva var det du lurte på da, Fritz? Vi har vært nede på hovedet, og så har vi gjort i stand og gjort litt klart splashkampen. Så bra det, gitt. Ja. Det har jeg gjort da. Hva har vi gjort da, Fritz? Vi tok og fiksa noen boler. Vi har sett at alle husene er rydda og klare for skikkelig masse ungdommer fra 8. til 13. august. Bra da, det er jo veldig fint at vi har frivillige som kan hjelpe til å holde på med det her. Det er jo helt strålende innsats dere har lagt ned, altså. Ja, skikkelig bra frivillig arbeid. Kjempefint, Joakim! Kom igjen, Fritz! Hva er det jobbet på? Ja, Tale! Hei! Hei, ja, Tale, vet du, er du som sitter med pengene hos Frilind? Ja. Sitter og lager lønnsslipper nå? Fordi at du skjønner at vi har jo vært nede, vet du, på hoved. Ja. Yes. Vet du hva, jeg setter, det må jeg bare si, og det er alle her enige om, at den frivillige innsatsen, den dugnadsinnsatsen dere legger ned, den er vi veldig fornøyde med. Ja. Det er kjempefint at noen får vi... Det hadde jo ikke gått uten de frivillige, rett og slett. Da må jeg... Ja! Ja, så da bare jobber jeg litt. Ikke stå der og kop! Ha det da! Ha det, vet du! Se der, snakker jeg til! Ha det! Ha det bra! Ha det, ha det! Kjempefint! Fritz, sitter deg der koppen, han skal ikke... Så går vi inn fra. Kom inn! Da går vi, Natalia! Ja, ha det! Må du si ha det til Anne? Ha det, Anne!